Kan du det meste om meg, da? Nei, det er ingen kommentar. Jeg vet ikke hva jeg skal si til det. Hva er det beste med Drammen? Strømskose. Hva hadde du drevet med hvis du ikke var fotballspiller? Et håndballspiller. Kan du fortelle oss noe vi ikke vet om deg? Jeg har et talent for Diablo. Hvem er lagets mest undervurderte spiller? Jackie Palibo. Hvem på laget bestiller mest tøy fra Puma? Jeg tror jeg blir meg selv, faktisk. Hvem på laget vil du tatt med deg på en ødehøy? Mikkel Margo. Hvorfor det? God kompis. Hvem vil du ikke tatt med deg? Henrik Pedersen. Hvorfor ikke? Nei, det begrunner jeg ikke. Hva må du alltid gjøre før kamp? Jeg må rette litt på håret og teipe håndleddet. Hvem av gutta har du minst tillit til som DJ i garderoben? Det er Morten Sætre. Og hvilket lag i Eliteserien er det deiligst å slå? Mjøndalen. Smertefritt!